Velkommen, Stavanger. Åh, for en makt her. Det ble helt, helt tyst. Tenk at det har kommet så mange for å høre om hva oljefondet egentlig er. Vi jo så heldige å ha fått oljefondsjef Nicolai Tangen til å komme og sitte her i en time med meg, som heter Hilde Sandvik. Og vi skal til bunns. I noe som kjennetegner vår identitet på en måte som vi kanskje ikke alltid er klar over. Og da vil jeg bare ha en liten håndsopprekning først. Hvor mange i salen føler at de vet veldig godt hva oljefondet egentlig er? Det var ikke så mange. Nei, det var ikke så dårlig det heller. Det var ikke så dårlig. Men vi skal enda lenger ned. Og jeg tenkte at jeg skulle begynne med et sitat. Jeg vet at du, Nicolai, var i Bergen i går. Hadde den berømte Lehmkuhl-forelesningen, og der skal du ha sagt at folk... Altså, det var mange råd du kom med. Jeg vet ikke om vi skal gjengi alle sånn helt innledningsvis, men et av dem var å lese Thomas Mann. Thomas Mann har blant annet... det er jo en bør lese Thomas Mann. Men et sitat, Thomas Mann. Hvis du er besatt av en idé, finner du den uttrykt overalt, og du kan til og med lukte den. Og da lurer jeg på hvilken idé er du besatt av. Kan den luktes? Ja, det kommer jeg litt an på. Jeg er jo egentlig besatt av ganske mange ideer generelt. Altså det som slår meg nå, og grunnen til at jeg var på Lehmkuhl i går, og akkurat nå har kommet fra universitetet her i Stavanger, er jo at vi må ha de beste studentene inn i oljefondet. Mm. Det er jeg helt besatt av. Mm. Fordi vi er litt over 5 millioner mennesker i Norge. Et bittelite land, men den pengesekken i oljefondet er så stor, at vi må bare ha de aller dyktigste. Og vi må ha ikke bare mennesker som vi har rekruttert historisk sett, altså på en måte hvite menn, det er jo det vi har veldig mange av i oljefondet, men vi må ha et helt annet mangfold. Men ikke bare på det, vi må ha mangfold på det de driver med, vi må ha mer filosofer, psykologer og leger. Og vi har kommet lite stykke på vei nå, vi har en lege som er porteføljeforvalter, vi har en idrettspsykolog som jobber med oss, men vi må ha enda mer mangfold der. Nå er jeg på grenser, da er jeg jo skeptisk vestlending, jeg blir jo nesten litt urolig, men det kommer vi til å komme tilbake til. Ja, ja. Du er jo urolig med så mange ting, du. Jeg er jo det. Ja. Men det som da traff mitt urolige hjerte var at du ble sitert i DN for mange år siden. Der du sa, og da var du fondsforvalter i London, bodde i London, og du bodde jo mange år i London før du kom tilbake til Norge. Vi skal ikke snakke om den velkomsten du fikk til Norge sånn helt umiddelbart, men du sa en forvalter må alltid være paranoid. Vi må lete etter alle typer risiko og se farene. Mm. Og for en bekymret sjel, som sagt, så er det gode ord. Når en på en eller annen måte har gitt ifra seg kontrollen over fellesskapsmidlene. Mm. Hva mener du med det? Nei, altså vi må se på de farene som andre ikke nødvendigvis ser. For det er jo de farene som man ikke er helt klar over. Det er jo de som virkelig får store utslag. Ikke vel, ingen hadde jo forutsett finanskrisen. Og folk hadde jo også, veldig få hadde forutsett pandemien. Det er jo de tingene som lager disse sjokkvirkningene. Og jeg tenker jo den store faren nå, selv om det er jo noen som tror de ser det, det er jo inflasjonen. Inflasjonen er veldig sterk. Og jeg tror vi kommer til å få et sjokk når det gjelder inflasjon. Og nå, jeg skal ikke uttale meg om inflasjon, for jeg sitter jo på en måte i sentralbanken, så jeg kan ikke uttale om det, men jeg har faktisk tenkt å uttale meg litt om det allikevel. Ja, men ikke som økonom, men fordi at jeg faktisk forvalter denne pengesekken sammen med kollegaene mine. Og inflasjon ser vi nå, ikke sant? Vi ser det i energipriser, vi ser det i fraktpriser, vi ser det i metaller, vi ser det i byggekostnader, vi ser det i lønninger, vi ser det overalt. Så jeg tror at vi kommer til å se noen høye tall her, og det slår på obligasjonsmarkedet og aksjemarkedet samtidig, slik at vi kan få et ganske stort fall i fondet. Mm. Ja, og det har jeg selvfølgelig på liste om. Vi skal liksom litt sånn ned i det temaet, men for at vi skal forklare hva oljefondet egentlig er. Hvordan ser det ut i dag? 11.000, hvor mange milliarder? 11.500 milliarder. Og det er jo egentlig helt utrolig, fordi for 25 år siden så var det 2 milliarder. Mm. 2 milliarder, 11.500 milliarder. Mm.
Og du må forklare på en enkel og pedagogisk måte hva en har gjort på den veien. Ja. Det man gjorde da man fant oljen, ja, det er vel 30 kilometer sånn den veien. Lille julaften i 69 var jo at fornuftige politikere bestemte seg for at vi skal ikke gjøre samme feilen som det de hadde gjort i Nederland, eller Holland, eller hva man nå kaller det. For der hadde man den hollandske syken, og det var at man hadde brukt for mye penger i sitt hjemland. Derfor laget man oljefondet, og så flyttet man, så var ideen å flytte verdiene fra sokkelen over i et finansfond. Og nå har vi to ganger så mye penger i fondet som vi har gjenværende verdier på sokkelen. Så har vi da investert dette i aksjemarkedet, obligasjonsmarkedet og delvis også i eiendom, slik at innskuddene vi har gjort i fondet er litt over 3000 milliarder, men avkastningen er liksom over 7000 milliarder. Så vi har egentlig funnet oljen to ganger, først på sokkelen og så i kapitalmarkedene. Og det er jo en ganske unik situasjon i verden. Ja. Det finnes jo andre oljefond. Altså britene for eksempel, de... Hvor mye penger har de igjen for den olje de har funnet? Nei, jeg tror de har sullet vekk mesteparten. Mm. De har ikke spart noen ting. Nei, jeg tror ikke det var biten, nei. Nei. Nei, men det som er sånn helt konkret nå, så er det 11.500 i milliarder penger. Det er ca. 150.000 avkastninger, transaksjoner hver dag. Stemmer det? Ja, i fjor hadde vi 36 millioner transaksjoner. Og det som jo er helt utrolig, det at denne pengesekken, 11.500 milliarder, den begynner vi med i Europa på morgenen. På ettermiddagen så kjører vi den til Amerika, og så går den videre til Asia, og så får vi den tilbake neste morgen. Og da har den sovet i 1,5 timer. Når er det? Det er mellom Amerika og... Jeg tror det er mellom Amerika og New Zealand. Ja. Men i hvert fall, den har sovet i 1,5 time. 22,5 time jobber denne pengesekken til glede for de norske folk. Mm. Og hvis vi da ser på denne sekken, altså det er faktisk ganske interessant å gå inn og lese, det har jeg jo gjort, jeg har lest både halvtårsrapporter og årsrapporter fra oljefondet. Og det er jo sånn som jeg tenker at vi kanskje alle burde ha gjort. Ja, det vil jeg si. Fordi det er jo ikke bare tall, altså det handler om samfunnsutvikling på en veldig stor og omfattende måte. Ja. Jeg leste i et av de mange utvalgene som er nedsatt nå med oljefondet, så står det en setning som nærmest blir poetisk for meg som kulturjournalist. Oljefondet er blitt nå så stort at det er umulig å gjemme seg. Og da ser jeg jo for meg et sånn stort, sant? Det er et sånn svært troll som ikke får lov, så det finnes ikke noe å gjemme seg i lenger. Nei, vi er jo veldig synlige da. Vi er jo 1,4% av alle selskapene i verden, altså de 9000 selskapene som er børsnoterte. Og i Europa er vi 2,6% av alle selskaper, og vi er jo i mange tilfeller den største enkelte aksjonæren. Mm. Så det er jo viktig hva vi synes og hva vi gjør. Mm. Og det har dere tatt konsekvensen av? Det har vi. På den måten at dere for eksempel altså går inn som mer aktive eiere? Ja. Vi har en egen avdeling som holder på med dette som heter aktivt eierskap. Så vi, når man er aksjonær, så har selskapene et møte i året, altså et såkalt en sånn generalforsamling, og da kommer eierne sammen og stemmer. Vi stemmer på 12 000 sånne generalforsamlinger på 120 000 forskjellige forslag. Så det er en maskin. Og tidligere i år, for første gang, begynte vi å annonsere våre stemmeintensjoner 5 dager før generalforsamlingen, slik at hele verden kan se hva det norske oljefondet stemmer. Og hvorfor gjør en det? Fordi det har med åpenhet og transparens å gjøre. Mm. Og det er viktig at man kan da også i noen tilfeller få dialog med selskapene. Det var et eksempel her i Schweiz, hvor en bank hadde oppført seg, vi synes, helt forkastelig, og tapt masse penger på noe som var dårlig bankhåndverk. Og vi skulle da stemme mot denne risikokomiteen. Og de trakk seg, og da, dette tilkjennegav vi, og de trakk seg da før generalforsamlingen.
Men den har ikke gjort det før. Det en grunn til, altså det fordi at du har kommet inn at den nå gjør det? Det fordi at en har blitt så stor at den ser at det finnes en politisk makt her? Eller hva som grunnen til det? Nei, det jo ikke på grunn av meg. Jeg mener, jeg jo en hyggelig sålending, så det har ikke noe med det å gjøre. Men, så dette her var en prosess som på en måte hadde pågått allerede, men som jeg synes veldig positiv. Mm. Og den der diskusjonen om hva oljefondet skal være og ikke skal være, det kommer vi også tilbake til. Men altså, oljefondets holdt jeg på å si, plass i det norske folket, altså, hvordan opplever du at vi har med kunnskaper nok om hva oljefondet Jeg vet ikke om vi har kunnskap nok, men det jo et veldig engasjement. Mm. Når det gjelder hva oljefondet og folk føler veldig sterkt for det, og det merket jeg jo i forbindelse med ansettelsesprosessen, hvor mye engasjement det var. Og det var jo altså det var jo selvfølgelig en del engasjement i media, men det som jeg synes var mer interessant, at jeg fikk jo tusenvis av meldinger fra folk rundt forbi hele Norge. Mm. Jeg husker ikke hvor mange tusen det var, men det var mange tusen. Og det var fra industriarbeidere, fiskere, lærere. Altså jeg ble invitert på firmafest til bilopprettern eller på noe på Gjøvik eller et annet sted. I hvert fall, altså, det var altså så mye hyggelige meldinger. Jeg fikk ikke én ukoselig melding, masse hyggelige meldinger. Folk kjempeengasjerte i dette her. Og hva betyr det for oss? At vi engasjerte? Ja, at vi har så stort eierskap. Det en grunn til at jeg spør om dette, men jeg vil høre. Nei, det jo 2 millioner per person. Det jo, du vet, hvis du tenker på hva disse verdiene for noe, så det jo mer enn... Altså, hvis du legger sammen alt det vi har av hus, hytter, båter, og biler og trekker fra gjelden, så oljefondet større enn det. Så det klart at vi opptatt av dette. Mm. Hvis igjen et sånt spørsmål for at vi skal forstå hva oljefondet da er. Hvis du da ser på de transaksjonene som gjøres nå, og hva en eier, så hvor mange prosent det som nå aksje, hvor mye obligasjon, hvor mye fast eiendom? Ja, det sånn ca. 70% aksjer, og ca. Sånn 25% obligasjoner, og så det en del eiendom. Mm. Og eiendommer, vi har jo så mye fin eiendom. Det klart at når dere skal på sånn førjuls-shopping i London, og gå opp Regent Street, så eier dere 25% av den gata. Og det helt utrolig. Altså, når jeg går til en gata, jeg blir så glad. Og så, hvor mye av Times Square? Nei, så eier vi jo da, tilsammen eier vi jo liksom nesten 1000 byer. Mm. New York, Boston, Tokyo, Paris. Det mange steder der kan reise og sjekke ut de eiendommene dere. Kan vi sjekke inn også? Ja, det tenker jeg skal kunne fikse. Jeg litt usikker på det, men jeg kan bare si at altså, denne samtalen noen grunnen til at jeg stiller disse spørsmålene. Jeg da programleder på Norsken, Svensken og Dansken, og når jeg prøver å få svenskene og danskene til å forstå hva oljefondet og jeg har da snakket med Nikolai Tangen på forhånd, og føler meg godt forberedt, og så skal jeg veldig seriøst da prøve å forklare hva oljefondet så får de latterkrampe. Ja, men de vil ikke vite det, skjønner du, fordi de misunnelige. Ja. For det spesielt, det synes jeg helt utrolig. Altså alle i hele verden, når de snakker om oljefondet, så altså journalister, franske og engelske og tyske og sånn, det helt saklig. Men når det kommer svenske journalister, hva er det? De alltid spør om i begynnelsen. Ja, er det egentlig etisk å drive med oljeutvinning? Ja. Det liksom... Men det det? Ja, det vil jeg si. At det ja. Altså, det ikke altså, jeg vil si at hvis du som nasjon finner olje på det tidspunktet vi fant oljen, og sånn som vi så på verden da, det å ikke utvide oljen da skal det være passe tjukk i huet, altså. Danskene var jo litt treige, for eksempel. Ja. Du sier ikke mer om det. Nei. Men det jo en story der. Ja. Med hvordan man delte sokkelen, men ja. Den kan sikkert du. Den kan jeg, og det var noen som drakk seg full, antageligvis. Nei, sånn som jeg vil like å tro det. Ja. Men allikevel, altså det sånn, hvis man da ser opp mot danskene, så det sånn at danskene har et pensjonsfond, og de sparer mest pensjon i hele verden, har jeg forstått. Men de tør ikke det der å putte så mye penger i aksje som det norske oljefond gjør, for eksempel. Nei. Det jo interessant, fordi på lang sikt
så gir jo aksjer bedre avkastning enn obligasjoner. Mm. Fordi man har vekst I selskapenes inntjening, og det har man ikke I en obligasjonsportefølje. Men det også mer risikabelt, slik at du har større svingninger. Selv om det på sikt den riktige tingen å gjøre, så synes mange det ubehagelig med de svingningene. Men der tenker jeg, det skal nordmenn jammen med ha, at risiko og det at ting går opp og ned, det tåler vi. Mm. Ikke sant? Og det helt tilbake fra da vi liksom stengte fjorden her og hentet inn sill. Ikke sant? Det ene år, og så var det tomt fem år etterpå, og da fikk vi ikke noe mer sill. Og så, ikke sant? Veldig syklusk. Vi har holdt på med shipping, veldig syklusk. Så vi liksom vant til dette her med sykluser og ting går opp og ned. Det vi I Norge bra på, altså. Ja, det det jeg, men det det jeg lurer på når man da har fått denne store, man har jo sånn generelt vært sånn, å, der det fisk, vi tar den opp. Neste år var det ikke fisk. Akkurat sånn som du sier, men danskene holder på å mekke på denne grisen eller Volvoen I Sverige og sånt. Det tar jo lang tid, og de skruer og de fikser og sånn, og så blir det litt mer kjøtt. Men sånn har ikke vi å holde på. Nei. Og man har både hatt stor risiko, vilje, men så har vi også vært ganske, altså sikkert mye flaks, men har også jobbet beinhardt. Og du tenker på I motsetning til svenskene og danskene? Nei, det vil jeg ikke si, I alle fall ikke I forhold til svensken, for jeg må innrømme at jeg faktisk ganske imponert over at den svenske økonomien sånn som den Ja. Og så kan den snakke mye om svenske tilstander og alt mulig annet, men hvis du bare ser på hvor Sverige plasserer seg I Human Development Index og den slags, så det ganske imponerende, for det at de har mye mindre og både ja, naturressurser enn det vi har, og I det hele tatt. Men det var en svensk historie herifra da. Men det der at vi har våre både hatt risikovilje og jobbet ganske beinhardt ute I steinrøyser. Mm. Når vi nå sitter med den enorme pengesekken, kjenner jeg I alle fall at da blir jeg litt urolig, for jeg vet ikke helt jobbe så mye lenger. Egentlig. Og hvor og hvis man har hvis dette store oljefondet da som du forvalter blitt en eller annen form for kvileputer for oss. Nå ser du på meg med et sånt blikk, jeg vet at du har lyst til å si noe, du kan si litt. Ja, altså du skjønner, min jobb jo egentlig ganske enkel, fordi jeg skal da ikke uttale meg om det som går inn I fondet, og ikke om det som blir brukt av fondet. Jeg fokuserer kun på det som I fondet, og så skal vi forsøke å gjøre mest mulig ut av det. Så det politikerne som på en måte bestemmer pengebruken. Men en har jo, altså det var en av grunnene til at en opprettet oljefondet, var jo den hollandske syken, som du ganske rett sa. Ja. Og hollandsk syke har en opplevd I Norge også, blant annet på 80-tallet. Hmm. Altså, som ble en slags norsk syke, og nå har snakket om norsk syke to ganger, I alle fall opp igjennom økonomisk historie. Hmm. Kan vi risikere å få en norsk syke? Ja, det virker som du synes det. Det klart at vi har det veldig godt I dette landet. Det kan vi jo være enige om. Mm. Og så har vi jo... Altså, fondet sto jo for 25% av statsbudsjettet I fjor. Mm. Og det jo veldig mye. Så det vel politisk enighet om at det forbruket skal ned igjen da, over tid. Mm. Tror du det skjer? Det jo alltid vanskelig å si, men... Jeg tror kanskje ikke jeg skal mene noe om det, offentlig. Kjetil Videsvang I DN har sagt det beskrevet symptomen. Etter årtusenskiftet har vi nordmenn utviklet en mutert utgave av den hollandske syke, en samfunnsmuskulær psykologisk lidelse beslektet med de vanskelige diagnostiserbare sykdommene, som gjør spesielt mange nordmenn uføre, skrev han en gang I DN. Mhm. Og nå har vi, nå ser vi, du har allerede vært innom et lite inflasjonsrykk. Da vi snakket I sammen med sommer, vi lagde jo et program I sommer, og da var det sånn, det var snakk om at en så antydninger til inflasjon. Mm. Nå I dag så kom nye tall. Det har vært høyere inflasjon I oktober måned enn det har vært på 13 år. Mm. Sover du da godt om natta? Nei, jeg synes det bekymringsverdig, faktisk. Den inflasjonen skikkelig vrien, fordi
Det handler om mange ting samtidig, fordi det handler også om problemer i det såkalt sånn supply chain, dette her med at man trenger ting fra forskjellige steder i verden og så videre, og det fungerer liksom ikke helt akkurat nå. Så man hakker sånne mikrokompressorer til å putte inn i biler, og i arbeidsmarkedet så har vi ikke helt den arbeidskraften vi skal ha. Vi trenger jo folk inn med digital kompetanse, det har vi ikke nok av, men så har vi for mye andre ting. Så jeg synes det er mye ting som ikke funker helt. Og det kan forsterke inflasjonen. Ja, og kan du bare forklare det? Vi vet ikke at vi har sånn halvveis tanke om hva inflasjon er, men kan du forklare pedagogisk inflasjon? Ja, det er altså prisstigningen. Det er hvor mye prisene stiger hvert år. Og det er klart at hvis du tror at prisen skal stige, og matvareprisene stiger, og så jo i avisen tidligere uken, Orkla har satt opp prisen med 3-4%, ikke vel? Så ber du jo om høyere lønninger, for du må jo kompensere for dette her. Og når lønningene går opp, så går jo kostnaden med å produsere opp, så da går jo prisen opp igjen. Så du kan jo komme inn i disse syklusene som ikke er helt heldige. Og så er jo folk sensitive til dette her. Jeg så jo tidligere i år, var det jo noen som sa at ja, vet du hva, hvis boligrenten går opp til 3%, da har jeg problemer altså. Og da tenker jeg, da har du virkelig ikke gjort helt jobben altså, fordi det der, den type sensitivitet og det burde du ha regnet litt på før du kjøpte det huset. Ikke vel? Så, og det er liksom 1 prosentpoeng. Vi har jo hatt, jeg møtte en før i dag, han hadde jo hatt 18% rente på lånet sitt en gang. Tja, nå sier ikke jeg at vi kommer dit før jul liksom, men det hadde jo kanskje vært et lite sjokk. Det hadde vært sjokk, ja. Men nettopp det der med at oljefondet plasserer så mye aksjer, og mye av det er inflasjonssensitivt. Og det ser du hvis du leser halvårsrapporten, så ser en at den avkastningen som gikk bra, det var nettopp i de mest inflasjonsutsatte områdene. Energi, for eksempel. Og nå går vi jo inn, nå er jo ikke oljefondet er jo et finansielt instrument i mye større grad enn det er hva som er til å hente opp av fossil brennstoff. Men energisituasjonen ser jo ganske krevende ut i Europa. Ja, det er inflasjon i energi, absolutt. Høye gasspriser og høye oljepriser. Men høye gasspriser, det er jo litt bra for oss også da. Vi får jo inntekter. Du var jo på trollfeltet. Jeg var på troll for 2 uker siden, og jeg har aldri vært på en offshore-plattform tidligere. Det var virkelig litt av en opplevelse. Og det beste som skjedde var egentlig at det kom veldig mye tåke mens vi var der, slik at vi måtte bli over natten. Og det var altså skikkelig spennende. Og så spilte vi inn en podcast, nesten som dette, nede i bunnen av det røyre, 400 meter under havet. Og så sier hun som produserer podcasten, men altså, jeg må bare beklage, det er jo litt støy her, for det er ganske mye støy der nede. Det er litt mye støy her, det er litt vanskelig og sånn. Støy? Dette er jo en fantastisk lyd. Det er jo lyden av penger. Det var gassen som kom inn, vet du. Og troll produserer, de eksporterer for 1 milliard kroner i døgnet. Helt utrolig. Men mindre likevel enn en har gjort. Ja, det var ganske mye, synes jeg. Men nå har vi i hvert fall lyden av penger, og så har vi fremdeles ikke lukten av den store driveren. Men hvis vi holder oss litt på risiko, da, så finnes det jo noen føringer for hvor mye risiko oljefondet kan ta. Det gjør det. Vi har et risikobudsjett som vi har fått fra Finansdepartementet, og de måler i noe som heter tracking error. Det betyr egentlig hvor mye forskjell fra indeksen du kan være i 2 ut av 3 år. Så det er et litt sånn abstrakt begrep, da. Men vi kan ikke ta så mye risiko vi vil. Vi har faste rammer på det, så må vi operere innenfor de rammene. Og så har en også det nedfelt at en skal på 1 år være mindre enn 20% sannsynlighet for at operasjonelle risikofaktorer vil føre til finansiell effekt på 750 millioner kroner eller mer. Du har et slingringsmål der da, på 750 mil. Ja, det er operasjonell risiko, så det er på en måte feil vi gjør, så det er ikke nødvendigvis avkastning på fondene, for der kan vi tape mye mer. Der kan vi tape mye. Men feil en gjør. For der har dere gjort noen grep. Ja, altså det er jo da, så det er operasjonelle feil, men så er jo jeg veldig opptatt av å lære av feilene. Jeg tenker at feil, det er bra greier. I den forstand at det er et viktig produkt, fordi man kan lære det. Så vi når du investerer, hva er det vi forsøker å gjøre? Jo, vi forsøker å slå aksjemarkedet. For hvis du har 50% riktig,
så du like bra som aksjemarkedet. Hvis du har 51%, da du veldig god, og hvis du har 52%, da du et geni. Det betyr at selv om du et geni, så har du 48% feil. Det jo temmelig begredelig egentlig, når du tenker på. I hvert fall, poenget da, du må dra så mye læring du kan ut av de 48% feilene. Så vi har da, vi holder nå på å lage en sånn feilmaskin, som, for vi har jo da hundrevis av millioner av datapunkter, hvordan har disse porteføljeforvalterne, hvilke beslutninger har de tatt opp igjennom, og hva det som har funket, og hva det som ikke har funket. Så, men hva ser du på som feil? Jeg må bare spørre. Nei, feil, det må en feilinvestering, at noe har gått ned, for eksempel. Så nå har vi noen flinke studenter her da. Vi har Lise her, og Rolf, du der. La oss si at dere skal kjøpe, nå skal dere kjøpe Apple-aksjer, for eksempel. Lise kjøper Apple-aksjer. Så skal hun til å trykke på knappen, så kommer det. Men Lise, du har jo aldri tjent penger i Apple før, og Amerika kanskje de dårligste områdene. Og nå du stresset, og det kan vi se, fordi du har gjort det dårlig de foregående 9 månedene, og Apple en veldig populær aksje, og vanligvis så gjør du det bedre hvis tingene ikke så populære, et cetera, et cetera. Så får du all den feedbacken tilbake før du får trykket på den knappen. Og det perfekt, fordi at vi hater jo å innrømme feilene våre og se feilene våre, men her lager vi en maskin som på en måte gir dette tilbake til oss. Og her, dette snakker om å brekke ned siloene i oljefondet. Her har vi da dataingeniører, porteføljeforvaltere, risikofolk som jobber sammen med å bryte ned disse siloene og få lage denne saken her. Jeg kjente at jeg ble kjempestresset hvis en maskin hadde fortalt meg om alle feil jeg gjør i løpet av en dag. Ja. Hadde ikke du hadde blitt det du også? Nei, jeg elsker... Du elsker feedback, men at... Jeg elsker feedback, men jeg elsker at noe viser hvordan det kan bli bedre. Greia jo det at for deg som porteføljeforvalter, så jo dette, det jo manna fra himmelen. Fordi dette hjelper deg til å tjene mer penger for fondet, og til å tjene mer penger selv. Men de operasjonelle feilene da, som blir gjort. I fjor, så ble, eller det første halvår, mener jeg, så ble det registrert 129 operasjonelle, uønskte operasjonelle hendinger. Ja. Som samlet sett ga estimert finansiell effekt på 683 millioner kroner, har jeg lest meg til. Det summerer seg jo opp. Ja, dette feil. Nå kan du si vanlige mennesker, når de teller feil, så tenker de, ok, jeg gjorde en feil, da tjente jeg 100 kroner, og så gjorde jeg en feil, da tapte jeg 100 kroner, til sammen 0 i feil. Det sånn de fleste regner. I oljefondet så vi mer pessimistiske. Da sier vi, ok, jeg gjorde en feil, tjente 100 kroner, og så gjorde jeg en feil, tapte 100 kroner, da har jeg jo 200 feil. Sånn rett teller vi. Så når du snakker om de 500-600 millionene, det helt riktig, og det kjempealvorlig. Men tilfeldigvis så kom det ut positivt, så de feilene tjente vi over en halv milliard på. Ja, for det var det faktisk det jo... aksjer som... Ja. Ja. Det, du kan jo fortelle den historien, for den sier jo litt om hvordan den fungerer. Hvis du kan han holde på seg. Nei, altså det jo... Altså vi jo et... Vi et fond som drives veldig, veldig kostnadseffektivt. Så vi bare 500 mennesker som driver alt dette her. Vi jo, hvis vi sammenligner oss med fond i resten av verden, så vi cirka 1/4 så mange mennesker som de andre her. Ikke sant? Jeg den eneste i oljefondet som har sekretær. Vi bestiller alle reisene våre selv, i fly- og økonomiklasse. Vi er liksom en gjeng med sunnmøring, tenker jeg. Ikke sant? Og så vi forsiktige. Og da, så det noen steder hvor vi, og det en del manuelle prosesser som vi gjør, og noen ganger så gjør du feil. Det kan skje. Og så må vi jo da styrke bemanningen akkurat på de feltene, og sørge for at vi operasjonelle robuste. Men hva fortjente en da flere milliarder på det som egentlig var en feil? Ja, akkurat det tilfellet der var en... vi har på en måte kanskje ikke gått sånn fullt i detalj på det, men når selskaper for eksempel har emisjoner eller den type ting, så er det noen ting som må fylles ut manuelt. Og det var i forbindelse med en sånn sak da. En fikk litt for mange aksjer? Ja, det gikk litt for bra. Men det er jo selvfølgelig stor politisk interesse for fondet. Og hele to utvalg skulle se på fondet.
Skankeutvalget som leverte før det ble regjeringsskifte, og så har du Sverdrup-utvalget som jobber nå. Og Skankeutvalget, de ser da altså på klimarisiko. Ja. Fordi at, og det er der det står at fondet er blitt så stort at den kan ikke få gjemt seg. Og det handler jo da i stor grad om hvordan skal en ta, altså hvordan skal en ta høyde for klimarisiko i verden. Og igjen, hva type politisk maskin kan oljefondet være og driver? Altså, hva er rammene dine, og hva var det egentlig utvalget ville? Ja, altså, vi jobber jo med klima på mange måter i fondet. Vi har jo såkalte forventningsdokumenter. Vi har 8 forventningsdokumenter som forteller hvordan vi jobber med forskjellige tema, og innenfor klima så har vi jo ett på klima, vi har biologisk mangfold, vi har hav og vannbruk, som på en måte regulerer hvordan vi forventer at selskapene skal oppføre seg. Så har vi jo etikkutvalget som er uavhengig av oss, men som ekskluderer litt, og så har vi såkalt risikobaserte nedsalg, og så har vi grønne porteføljer, altså miljørelaterte investeringer. Så vi jobber jo med klima på mange forskjellige måter. Skanke-utvalget har anbefalt, dette har jo ikke gått inn i fondsmeldingen enda, så dette er jo ikke på en måte lov, men de vil jo at vi skal bli enda mer aktive. De vil at vi skal være ikke bare ledende, men den ledende spilleren innenfor dette området. Og de vil at vi skal jobbe enda tettere og ha enda nøyere oppfølging mot selskapene, altså når det gjelder aktivt eierskap, og gå inn i enda tettere dialog for å få dem til å følge opp de klimamålene som selskapene hver for seg har. Så dette er jo da en innstilling de har, og som da, dette her går da inn i den såkalte fondsmeldingen, som er en anbefaling som kommer da ut til neste år. Hva tenker du om det? Jeg tenker at dette er en at jeg tenker vel kanskje at jeg ikke offisielt skal ha noe syn på det. Fordi, jeg spørte hva du tenkte. Jeg holdt på å gå helt feil. Ja. Det tenker jeg. Nei, men da kan jeg si at jeg tenker at det er veldig positivt at man ser på disse tingene, og vi holder på med det, og vi... Men det er jo, altså for Norges en del, dere skal jo først og fremst tjene penger og ikke drive miljøpolitikk. Jo, men du skjønner, det som er interessant, at det kan du kanskje si hvis du, liksom Hilde Sandvik, eier 5 aksjer. Da kan du si, vet du hva, jeg eier 5 aksjer, jeg driter i resten av verden. Når du eier 1,4% av alle selskapene i verden, så kan du ikke ta det i synet. Fordi hvis du da har noen selskaper som forurenser eller ødelegger klimaet for resten av verden, så påvirker det resten av porteføljen din. Så vi må se på verden på en mer holistisk og sammensatt måte enn det du må som enkeltperson. Nei, og det er jo det er helt åpenbart. Da det ble regjeringsskiftet, så skrev Dagbladet Informasjon, den danske aviser, på forsida: kjære nordmenn, kjære Norge, hvis ikke dere kan lede an i det grønne skiftet med deres 12 000 milliarder på bok, så kan ingen. Og det ble jo selvfølgelig en debatt. Skal vi bruke 12 000 milliarder på det grønne skiftet, og hva ville konsekvensene blitt av det? Det er vanskelig å si. Det kommer jo an på hvordan du bruker det, da. Men det er vel ingen som har på en måte ment at vi skal bruke pengene på selve skiftet. Og det henger jo sammen med på en måte energipolitikken og næringspolitikken og sånn, og det ligger jo utenfor det vi holder på med da. Jeg kan jo bare i alle fall sitere Jon Hustad, som skriver for Viken-avisen fra Norge. Han skrev etter denne forsiden: jeg vet ikke helt hvorfor. Venstrefløy, emisjonsiver, postkolonialisme, provinsmentalitet, norske lillebror-kompleks. Men etter den norske valg 13. september ryddet Dagbladet Informasjon forsiden på norsk for å bringe en appell til mitt land, til Norge. Kjære Norge, hvis ikke dere med deres 12 000 milliarder kan gjennomføre et raskt grønt skifte, så kan ingen. Hva blir det neste? Kjære Putin, hvis du, der har som eget olje og gass, ikke kan bli vennligere etter valget siste viken, så kan ingen. Kjøpte du den sammenligningen, eller? Nei, jeg gjorde det egentlig ikke. Men det handler jo rett og slett om at en har mye penger, og med mye penger så er det selvfølgelig mye makt. Og dette andre utvalget, Sverdrup-utvalget, som ser på, som skal se på, hvis jeg leser mandatet rett, mer også oljefondet i en sånn geopolitisk forstand. Mm.
Nej, det är ju väldigt intressant. Och vi ska självklart också uttala oss till Sverigeutvalget om detta, men hvis du ser på det som är de stora pådri eller de tingene som påverkar kapitalmarknaden nu, så är det ju ganska mycket med geopolitik än det var tidigare. Det vare sig i förhållande mellan Amerika och Kina, säkerhetspolitiken i Asia, förhållande mellan Ryssland och Europa och så vidare. Så det är ju så dessa tingene är viktigare än de har varit för. När det gäller kapitalmarknaden. Ja, på vilken måte förklar det helt sånn konkret? For eksempel så har jo teknologikappløpet mellom Amerika og Kina, det har jo implikasjoner for selskaper og aksjer og markeder og så videre. Mm. Det som skjer i Kina har påvirkning på de kinesiske teknologiselskapene, for eksempel. Mm. Det er jo land i Europa som ikke vil kjøpe visse typer teknologi fra Kina. Mm. Så det har ganske stor påvirkning på mange ting. Nej, för jag ser ju att oljefonden är stadig oftare ute som höringsinstans i geopolitiska spörsmål. Alltså de svarar in, de stöttar Kina när de vill ha mer öppenhet för exempel på värdepapperområdet. De går in och säger att Japan är på god väg när de vill ha mer diversitet in i styrene. Alltså att den fungerar rätt och slett som en höringsinstans. Det var jag klar över. Nej, alltså detta med kvinnor in i styrelser och sånt, det är ju ett positionspapper som vi har lagt av. Vi vill ju att sällskapen ska ha i alla fall 30% kvinnor. Och det är ju ganska otroligt, alltså det är fördelat 17% av sällskapen i världen som inte har någon kvinnor i styret. Mm. 17% av all, vad sa du nu en gång till? 17% av alla sällskapen som vi har ingen kvinnor i styret. 17, jeg trodde mest det var verre. Ja, det er jo ganske kleint det da. Ja, det er det, men jeg trodde allikevel det var verre. Jeg synes det er ille nok. Ja. Men det med, altså, har en den geopolitiske kompetansen som en skal ha i oljefondet da? Altså, fordi at hvis en blir da den spilleren, hva tror du, altså, hva vil det trenge? Ja, det er jo et interessant spørsmål. Vi har jo noe kompetanse, men det er vel å overdrive å si at det er der vi har mest kompetanse. Mm. Nei, fordi nå blir det jo snakk om hvem som blir den nye sentralbanksjefen. Og det blir jo spekulert, og Øystein Olsen går av neste år. Og på den lista så ligger Finansdepartementets ekspedisjonssjef, og der er en del andre navn, og så kommer Jens Stoltenberg sitt navn opp. Som en runner-up, som er ferdig NATO-sjef neste oktober. Vil du hatt han som sjef? Det skal jeg i hvert fall ikke ha på syn på. Men det er jo, men det handler jo om hvorfor det er faktisk sentralbanken der oljefondet er plassert. Og nå prøvde jo Sanner å snike inn et sånt mandat i fossilinjer før han gikk av. Der en skulle også diskutere hvor oljefondet egentlig skulle ligge. Jeg rekner med at du ikke svarer på ja eller nei på det spørsmålet, men er det greit at oljefondet ligger under i sentralbanken, som Gjerdrem kom frem til i 2017? Ja, altså, jeg har ikke noe... Jeg gjør jobben så godt jeg kan, og så får andre bestemme hvor det fondet skal ligge. Men Stoltenberg kan bli en sjef? Altså, jeg har ikke noe syn på dette. Det har du helt sikkert. Igjen tilbake til altså sånn de uro, jeg klarer jo ikke å slippe helt uroen, og det er jo mange ting som vi gjør meg urolig selvfølgelig. Og det ene er sånn, jeg må bare si en ting, vet du hva? Ja. Det er jeg har sett noen sånne undersøkelser som ser på hva man er bekymret for. Så måler de folk og spør de hele tiden. Hva er du bekymret for nå? Hva er du bekymret for nå? Og så setter de opp en liste. Og så dagen etterpå, så går de tilbake, og så ser de, hva er det egentlig du burde vært bekymret for? Og hvor mye av dette her var meningsløse bekymringer? Ja, ja. Og vet du hva, men vet du hva tallet er? Nei. Det er at du er bekymret for cirka 10 ganger så mange ting som du burde være bekymret for. Og det høres ut som gjelder for deg også. Nei, jeg er jo ikke det egentlig. Men det som er da er at hvis du da ser for deg, og det er grunnen til at jeg prøver å dytte på dette, er at
Jeg lurer på om du har en strategi. Fordi denne inflasjonen som kommer seilende inn, muligens, og det som ser ut som at rentemarkedet nå helt enig i at det blir inflasjon. Tidligere så hadde de sagt sånn, ja, kanskje og kanskje ikke. Men det i alle fall ifølge New York Times i dag, så er en liksom nå ganske sikker på at det blir varende over litt tid, hvor lenge det vet en ikke. Men da, og det vil jo føre, altså hvor mye penger kan et oljefond på seg tape på, altså hvor mye risiko ligger det i liksom den type tapen kan ta? Nei, du kan fort oljefondet fra der vi nå, du kan fort tape 3-4 tusen milliarder. Ja. Mm. Og da lurer jeg på om din strategi er at du snakker så mye om dette nå, og du gir alle så mye mer informasjon om oljefondet, så den dagen vi taper 3-4 tusen milliarder kroner, så vil folk tenke, ja, men Tangen, han er jo en grei kar. Ja, nei, du har rett i det, at det er en viktig del av min rolle å styre litt forventninger. Mm. Mm. Og det er da, fordi at du er veldig mye mer ute og snakker, for eksempel, enn dine forgjengere har vært. Ja, men det skulle jo ikke så mye til. Men det er en grunn til det. Ja, grunnen til det er jo flere ting. Vi ser at det er sammenheng mellom hvor mye folk kan om fondet, og hvor mye de stoler på fondet. Nettopp. Og tillit er helt avgjørende for oss. Hvilket selskap i Norge er det som har mest tillit, som folk har mest tillit til? Nei. Hvilket selskap er det dere elsker? Hvor er det dere bare... Vinmonopolet. Hvilket sted er dere bare elsker? Det er helt riktig. Det er faktisk helt riktig. Det er, altså, hvorfor de har mer tillit enn oss, det skjønner jeg. Men i hvert fall, det er det ene. Folk må vite litt om oljefondet. Det er viktig for tillit. Det andre er at vi skal jo rekruttere, som jeg sa i begynnelsen, vi skal ha de beste hodene, vi skal ha de flinkeste menneskene. Og det vi ser nå, litt på grunn av denne støyen i forbindelse med den ansettelsen, vi har nesten 10 ganger så mange søkere på veldig mange av våre stillinger. Vi har søkere nå til våre jobber som vi ikke hadde før. Enda flinkere folk, og det er helt fantastisk. Så det er også litt av grunnen til at jeg er ute og snakker. Mm. Og så tror jeg på en måte verden har forandret seg litt. Altså det krever en annen type åpenhet og en annen type transparens enn det de gjorde for 10-20 år siden. Mm. Er det derfor du er på LinkedIn hele veien også? Jeg er også på LinkedIn. Hvor mange her er det som jeg er i kontakt med på LinkedIn? Ja, det er jo ganske bra, men hva er det som er galt med resten av dere da? Det er veldig lett å komme inn og se, for en ser jo at du er overalt til hver tid, og leser mye. Og ja, jeg deler det, og det er fint. Jeg synes det er spennende på LinkedIn. Vi har kontakt med masse potensielle søkere til jobbene våre, masse kontakt med studentene. Så jeg har det, jeg synes det er interessant. Jeg sitter jo liksom ikke midt i arbeidstida og holder på med det. Det er liksom litt på kvelden og i weekend og sånn. Nei, for det er jo, du har jo også en plan om å flytte mer av oljefondet hjem, sånn som jeg forstår deg. Ja, altså tidligere så var vi veldig strenge på at vi hadde forvaltningen i steder sånn som New York og London, men ikke så mye i Oslo. Så dette er den aktive forvaltningen da. Og det betyr at hvis du for eksempel da jobbet i New York, og du skulle fant ut at nå orker jeg ikke med av den eksosen og skal hjem og gå på ski, da hadde ikke vi noe jobb for deg. Og det tenker jeg, det er jo ganske kleint. Så derfor så tenker vi at vi kan bygge opp litt mer en enhet i Oslo, hvor vi også har mer forvaltning der. Og det er også en funksjon av teknologien, ikke vel? Nå er det jo liksom, du kan ha kontakt med selskapene og kontakt med kollegaene dine på en annen måte enn det du kunne før. Mm. Og derfor, og samtidig så er det etter pandemien, vi har fått litt andre prioriteter, tror jeg, på hva det er som er viktig i livet. Vi synes det er litt ok med natur og sånn. Så jeg tror vi kan bygge opp et veldig interessant aktiv kapitalforvaltningsmiljø i Oslo utover det vi har nå. Mm. Og også bli på en måte litt en kraft i det norske kapitalforvaltningsmiljøet, fordi det har vi egentlig ikke vært så mye. Vi har vært ganske lukket, men jeg er jo veldig for å dele og jobbe sammen og samarbeide. Det tror jeg er veldig positivt. Men det gjelder jo også journalistikken. Jeg vet at altså, hvis Aftenposten skulle ha før våre prøvd å liksom komme inn i oljefondet og liksom se rota litt rundt og sjekker litt ting og sånn, så var det en veldig, veldig stor prosess. Mm. Du er ganske åpen også mot journalister. Ja. Men du lærte også at det ikke var så lurt å være irritert. Det er riktig.
Altså det... ja, det var jo noen sånne pressekonferanser i forbindelse med den ansettelsen min da. Og etter den der vi hadde i... Jeg går litt tilbake. Da jeg begynte i fondet, så spurte jeg... Mitt liv har jo egentlig gått ut på å treffe ledere, ikke sant? Som bedriftsledere og så videre. Det det man gjør som porteføljeforvalter. Da treffer man CEOs og CFOs og hele verden. Da jeg fikk jobben, så tenkte jeg, tja, hva skal jeg gjøre nå? Fått den jobben, jeg må jo finne ut hvordan skal man angripe dette her da. Så gikk jeg og spurte de 10 flinkeste lederne jeg har truffet i mitt liv. Hva skal jeg gjøre nå? Så sier du må snakke med de ansatte først, det veldig viktig. Og gitt at du ca. 500, så må du snakke med ca. 80. Ok? Så jeg snakket med 140. Samtaler sånn en halvtime til en time. Og spurte de hva mener dere om liv og så videre. Ja, så snakket jeg. Det var en spesiell samtale som jeg husker mange av de veldig godt, da, med, og mye fine samtaler, men en, det var en porteføljeforvalter som drev med obligasjoner. Og hvis du holder på med obligasjoner, hva er det du gjør da? Jo, da sitter du og hører på sentralbanksjefer, og du hører på pressekonferanser. Det er det du gjør. Så på slutten av det møtet jeg hadde med han, da, så sier han, du Nikolai, denne karen her er fra Telemark, by the way, så han er ganske rett på og ærlig. Så sier han, du, den pressekonferansen du hadde for 2 uker siden, det var da den her i mai. Fy faen da, du var skikkelig klein. Så jeg, åja, og jeg liker jo feedback. Men det er jo liksom når du får den sånn rett i magen, så... Vil heller ha en maskin som gir den. Nei, det var helt toppen, sånn. Så jeg sier, ja, ok, men hva er det så galt da? Men du ble jo sint på journalisten, du ble jo irritert og sint på journalisten, det må du jo ikke gjøre. Du må aldri bli sint på journalister. Ja, ok, så tenkte jeg, ja, det har du jo sikkert helt rett i. For det da jeg så opptak av den pressekonferansen, det var jo helt pinlig, jeg ble jo skikkelig flau over meg selv. Du kan jo ikke bli sur på en journalist, uansett hva de spør om. Så tenkte jeg... Kan jo det da. Neida. Og så, men så da den neste pressekonferansen som var i august, da fikk jeg han her til å hjelpe å trene meg, slik at jeg ikke skulle bli sint. Og ikke irritert. Så husker du det? Jeg var ikke noe irritert. Nei, du var ikke irritert. Nei. Nei, men det jeg tenker at det å bruke, men det er jo noe med den måten å bruke og tenke rundt kunnskap da, på, som jeg synes er fascinerende, det å bruke en obligasjonsforvalter til å trene deg, til å gi medietrening. Mm. Det er jo ikke så vanlig. Nei. Bruker du, altså, hvordan leiter du etter kompetansen i de du skal ansette hos deg i oljefondet? Ja, altså det gjelder jo generelt at jo bredere du går på kunnskap og vitenskap og så videre, jo mer interessant har du det, og jo mer kommer du på av ideer. Og nesten alle store oppfinnelser, det er jo kunnskap som er satt sammen på en ny måte, ikke vel? Og jo, det er jo derfor mangfold er viktig, fordi at jo flere forskjellige meninger du får inn i en beslutning, jo bedre blir den beslutningen. Og sånn tenker jeg på at de lureste tingene jeg har på en måte kommet på når det gjelder organisering av ting, det har jeg jo på en måte bare lånt herfra og derfra. Ikke sant? Fra industrier som for eksempel ikke man skulle tro hadde noe sammenheng med dette. Vi har jo brukt en sportpsykolog for eksempel til å bygge opp mental balanse og sånt hos oss. Vi har en politiavhører som trener opp porteføljeforvalterne våre om hvordan de skal stille spørsmål. Det kunne vi jo snakket om en time, for eksempel. Det er jo kjempeinteressant. Men så det er alle disse tingene her, hva man kan lære av forskjellige fag. Du har selv forhørsteknikk i din portefølje, holdt jeg på å si. Du har jo det. Ja, altså dels så trente vi jo på det på Forsvarets russiskurs i dette med... Men da heter det jo avhør, da skulle jo nesten... Da skulle jo på en måte fange russere og avhøre de, ikke sant? Men det holder jeg jo ikke på med nå. Så nå heter det ikke avhørsteknikk, det heter samtalestrategi eller noe sånt. Og det er jo helt fantastisk. Og kan jeg bare få lov til å bruke 1 minutt på det? For det synes jeg er bare kjempegøy. Fordi, altså, tenk deg hvor mye tid vi kaster bort når vi snakker med andre mennesker. Fordi vi stiller dårlige spørsmål. Eller for eksempel, det er sikkert ingen her som har opplevd å sitte ved siden av en mann på et middagsselskap, hvor de faktisk ikke stiller noen spørsmål i det hele tatt. Det kan jo skje. Det skjer. Ja, at de bare snakker om seg selv hele tiden. Det skjer. Ja. Og derfor er det viktig å lære å stille spørsmål. Og det gjelder jo alle. Det gjelder jo advokater, det gjelder leger, det gjelder alle mulige. Men det gjelder også porteføljeforvaltere.
Fordi at det som på en måte den viktige tingen nå her, det at du har en leder for en bedrift sitter foran deg, og så hvis du stiller gode spørsmål, så får du mye mer ut. Så leste jeg i avisen, han som hadde avhørt Breivik, det var en politibetjent som var spesielt dyktig til dette her. Han var redan for å være den flinkeste i Norden. Så jeg tok kontakt med han, og spurte du, kan ikke du trene oss opp i avhør? Mm. Og da jobbet jo jeg et hedgefund i London, så han var jo, synes jo det hørtes helt mistenkelig ut. Så jeg måtte jo... Jeg skjønte ikke, faktisk. Ja, ja. Så jeg måtte drikke øl med han på lorry en del ganger før. Vi klarte å overtale han, men så ble han med. Han fikk spesialtillatelse fra Kripos til å drive på det der sammen med oss, og trente oss opp, og det var helt fantastisk. Nå bruker vi han i oljefondet til å trene opp våre porteføljefaltere, til å stille bedre spørsmål. Ikke det fantastisk? En politibetjent trener oss opp. Hva et godt spørsmål? Et godt spørsmål, det kommer an på når det i konversasjonen. Men for eksempel tidligere i politiet, i Amerika, så var det jo om å gjøre å få en tilståelse ut av en person. Der avbrøt de den mistenkte i snitt hvert syvende sekund. Vet du hvor lang tid det tok før de avbrøt Breivik? Jeg tror det var noe sånn som 1 time og 40 minutter. Så det å stille et åpent spørsmål i begynnelsen og høre på er ekstremt viktig. For da hører du ting som du aldri trodde at du engang ville spørre om. Og så er det å ikke stille doble spørsmål. Et spørsmål, ikke doble. Fordi hvis du stiller doble, så svarer de bare på et av de, i stedet for begge to. Så det er masse sånne ting da, som er viktige. Og her er du selvfølgelig for at en skal sitte og lytte. Altså, det er jo lytting og les, både og skal en lese godt, en må lese alt årsrapporter, en må lese alt mulig annet, og en må lese tall, og så skal en på et vis høre hvor er utviklingen i dette selskapet. Ja, og så er det jo bare helt utrolig også. Altså dette her, sånne små ord, hva det betyr. Altså sånne små ord kaller vi, altså sånne qualifiers kaller vi det på engelsk, og det er disse små ordene som du egentlig ikke tror betyr så mye, men de betyr altså så mye. Så jeg var i New York nå for noen uker siden, og da intervjuet jeg en dame som hadde jobbet hos oss tidligere, og så spør jeg henne, ja, er du, og jeg var egentlig veldig keen på å få henne tilbake til oljefondet, så sier jeg, er du fornøyd med jobben din? Så sier hun, ja, det er jeg egentlig. liksom. Egentlig. Hva betyr det? Egentlig. Så sier jeg, du, unnskyld, hva mener du med egentlig? Nei, jeg er fornøyd, men jeg har jo egentlig lyst til å komme tilbake til oljefondet. Det er disse små ordene, de er helt nøkkelen til å forstå hva folk tenker. Og det krever litt trening. Vi snakket om hvem du ansetter, og dette vet jeg jo at du vet at jeg er opptatt av, men de gangene jeg har vært i Oslo i det siste, jeg er veldig glad i Oslo, men Oslo har blitt, ifølge Thomas Espedal, forfatteren, så vakker og så rik, at det henger ikke sammen resten av landet lenger. Og det har skjedd veldig mye i Oslo, og sikkert så har det skjedd veldig mye imellom du reiste til London og kom tilbake igjen. Altså du forsøker å si at du liker Oslo, men ikke østlendinger? Jeg liker østlendinger, men det jeg synes det jeg lurer på om kommer til å få en konsekvens. Nå tør jeg jo ikke si at jeg redd urolig lenger. Bare sånn, jeg kjempepositiv egentlig. Men det som jeg tenker på av og til, helt sånn konkret eksempel. Jeg bodde i Oslo på 90-tallet og studerte. Og ble kjent med andre som var sånne bondestudenter som reiste til Oslo og studerte. Og de andre bondestudentene som ble igjen, de kjøpte en liten leilighet, og så bytta de den i en litt større leilighet, og nå bor de i store hus. Og de ungene til de mine venner, de kommer til å arve veldig mye mer, vi kan snakke litt om arv også, men de kommer til å arve veldig mye mer enn unger i resten av landet. Fordi at de har foreldre som har vokst opp i Oslo, for Oslo er prisutviklingen i eiendomsmarkedet blitt en helt annen. Det er veldig mange som har blitt formuende. Og det betyr, lurer jeg på, det er derfor jeg lurer på det med ansettelse, for det betyr igjen at det er veldig liten sjanse for dagens bondestudenter å gjøre den reisen som mine medstudenter gjorde lenger. Som igjen fører til, tror jeg, at den kommer til å resirkulere noen miljøer. Jeg elsker østlendinger, veldig glad i dem, men jeg lurer på om man kan begynne å skape noen sånne små kretser av folk som ligner hverandre, pluss at Oslo er ekstremt splitter. Du har de som kjenner
absolutt aller mest. På Bygdøy har de en gjennomsnittsinntekt på over 1 million, alle over 18. Og så har du de som kjenner aller minst. Og alle plasser i verden som har den slags hovedsteder får problem på et tidspunkt. Og når jeg da sto oppe i Nye Munch-museet og så ned på denne vakre nye byen med liksom hele alt det fine de har gjort med Fjordbyen og alt mulig, og de nye leilighetene som kommer opp der, og det er jo vakkert, så tenkte jeg også, dette er noe, dette er et symptom. Hvordan forholder du deg til det? Ja, det ligger jo litt, litt utenfor det jeg skal drive med og uttale meg om, da, men... hvis jeg trekker dette inn til oljefondet, så er det jo det at vi må ha de beste menneskene uansett hvor de kommer fra, ikke vel? Så jeg forsøker å ikke være noe forutinntatt når det gjelder hvor mennesker kommer fra. Jeg forsøker å se hvem de er og hvor sultne de er. Og det kommer veldig mye flinke mennesker fra distriktene, og jeg tenker at jo mer dette med å ha motstand og hatt motstand og hatt det litt vanskelig er. Det skaper selvfølgelig god kunst, som vi har sett fra kunstnerne, hvordan de strever, men det skaper flinke mennesker som er sultne og som har den motivasjonen. Og jeg tenker dette her med dette med mindreverdighetskomplekser faktisk, det er jo helt fantastisk, ikke sant? Jeg har jo hatt mine komplekser, det er sikkert du også, men det er jo en drivkraft, vel? Veldig positivt. Så dette med... Traumer og mindreverdighetskompleks, ja. Det er bra, topp. Ja, det er ikke så bra når det pågår, men det er klart at det er jo en drivkraft. Du vil jo vise verden, og det er fint. Og jeg treffer mange flinke mennesker som gjerne vil vise verden. Og de kommer ofte fra litt mindre velstilte familier. Det gjør det. Så Oslo Vest kan du ikke komme med et sånt kort til deg? Og, jo, jo, absolutt. Jo, og det man skal man også si. Du har ikke bare sagt nei, det hadde vært så gøy. Nei, men vet du, jo, det hadde sikkert vært gøy for deg. Men det er jo også urettferdig. Og det finnes nok av ungdom på Oslo Vest som strever med sine ting. Altså folk strever, ungdom strever overalt. Det er ikke spesielt enkelt å være ungdom. Av mange grunner. Vi begynner å runde av her. Har dere lært mer om oljefondene forresten? Er det noen som, hvor mange er det som nå føler at de egentlig vet hva oljefondet er? Alle sammen. Der er garantert noen spørsmål som jeg burde ha stilt. Men Nikolai, hvis du skal da tenke dette, for dette er jo for evigheten det jeg snakker om. Og handlingsreglene har vi jo knappast vært innom. Ja. Og i fjor så var altså 25% av statsbudsjettet var penger for oljefondet. Det høres liksom heller ikke sånn helt levedyktig ut i lengden. Hvordan skal vi klare å sørge for at oljefondet er for evigheten? Det sørger man jo for to ting. Altså, vi må jo sørge for å skape best mulig avkastning på det vi har. Det er viktig. Og så er det jo hva vi tar ut da. Ikke vel? Og at de tingene der står i samsvar med hverandre. Gjør det det? Ja, handlingsregelen har vært veldig fin. Og den sier jo at vi skal kunne ta ut 3% i året, og så sier jo da, sa Øystein Olsen tidligere i år, at hvis man hadde regnet på det en gang til, så hadde det nå vært ca. 2%, fordi rentenivået er mye lavere. Men handlingsregelen har vært en veldig, veldig fin ting å ha. Og der har politikerne vært, det har vært ganske stor enighet om det. Men det er jo selvfølgelig at jo større fondet blir, jo større handlingsrom har en. Det er riktig. Ja. Men med lave renter så er det jo allikevel det justeres litt. Men de rentene skal jo kanskje gå opp. Hører sånn ut, ja. Det hører sånn ut. Med 17% rente på lån før jul, hva er det? Nei, det har jeg ikke. Det har jeg virkelig ikke sagt. Nei, men det, vi havner kanskje ikke der. Men, det er jeg helt sikker på. Ja, det er det eneste vi er sikre på her i dag. Ja. Ja, ja. Tusen hjertelig takk for at du har delt, og tusen takk til publikum som ledd akkurat på de rette plassene. Det setter vi jo alltid pris på. Og så er det jo selvfølgelig et stort og nydelig program utover dagen og til og med i morgen. Har du noe du har lyst til å si? Nei, jeg vil bare gjerne si tusen takk for interessen. Det er utrolig gøy å være her, og tusen takk til deg. Vær så god.